venstre pluss. 180. 6 høyre, 200. Usynlig, 4 venstre, minus over grønn. Kort 5 høyre, minus. Kort 5 venstre, pluss. 3 høyre, 30. 3 høyre, 30. 6 venstre, 4 høyre, pluss, 30. 6 venstre over lite grønn, 60. 6 venstre, 250. 5 høyre. 5 høyre, 150. 5 høyre, pluss, 30. 5 venstre, pluss, over lite grønn, 80. Lite grønn, 250. 5 venstre, pluss, 100. 5 høyre, minus, 60. 5 venstre, 100. 100. 3 høyre pluss nå, 50. 4 venstre, 80. 4 høyre pluss, åpne, nei, nyper, 60, nyper. 5 venstre minus, 30. 4 høyre minus, 200. 6 høyre, 30 til 4 venstre pluss. 6 høyre, 30 til 4 venstre pluss, oppå der. 5 høyre pluss, nyper, 30, 4 venstre til 2 høyre pluss. 4 venstre til 2 høyre pluss, 60. 1 høyre veidele, åpner. 2 venstre, åpner, 80. 3 høyre, 50. 5 venstre pluss, 80. 6 høyre, 30, 4 venstre minus, 60, 2 høyre minus. 2 høyre minus nå. Lite grønn, 4 høyre minus, 180. Lite grønn, 30, 4 venstre, 4 høyre, 80. Var det på, sa du? 4 venstre, 4 høyre. 80, 6 venstre, 30, 5 høyre pluss, 4 venstre pluss til 2 høyre, 4 venstre pluss til 2 høyre her, og 2 venstre, 60, 3 venstre, 50, 1 høyre minus i veidele, 60, 1 venstre minus over krøn. Kort 3 høyre minus. Det er 2 venstre og 1 høyre minus her nå. 1 venstre minus åpner. 2 høyre minus. 1 venstre over krøn, 30. Ikke gutt. 3 venstre pluss, dyper 2 minus. 2 høyre, 80. 2 høyre minus til veidele. 5 høyre minus halvang. 50. 3 venstre minus. Ekstra lang. 50. Feris. 30. 1 venstre minus til veidele. 100. Høyre, 100. Grønn, 50. Lite grønn, 60. 4 venstre, pluss, 30. 5 høyre, minus over lite grønn, 80. 5 venstre, minus over grønn, åpner og nyper, 4 pluss. 4 høyre, pluss. 4 høyre, pluss nå. 5 venstre, pluss til 3 høyre, pluss. 3 høyre, pluss der. 6 venstre, 300. 3 høyre pluss 30. 3 høyre pluss 30. 3 venstre 60. 4 høyre minus. 3 venstre. 3 venstre nå. 4 høyre pluss. Åpner og nyper 2 pluss til 2 venstre. 100.
over grøn, utre. Tre høyre pluss her. 150. Fem venstre minus 100 til to høyre halva. To høyre halva. 80. To venstre minus halvlang i veidelet. 30. Fire høyre pluss over krøn. 50. Fem venstre. Fem høyre pluss. 30. Fem venstre minus. 180. Krøn. Tre venstre pluss. Det litt feildosert. Tre venstre pluss. 60. To høyre pluss i veidelet. Fire minus. 30. Fem høyre. 250. Fire høyre pluss. 50. Bru med rekkverk. 150. Tre venstre minus. 200. Varning, 6 høyre, det er 6
venstre, nyper 4. Nyper 4 ned her. 4 høyre pluss, 150. 4 venstre, minus 30. 6 høyre over krøn, 250. 3 høyre pluss, 50. 3 høyre pluss, 1 etterpå. Tre venstre, minus 30. Seks høyre, 30. Tre venstre pluss over lite grønn. Tre høyre pluss. Seks venstre, lite grønn. Tre venstre minus. Det er ganske bra. Tre venstre minus nå. Fire høyre, minus 60. Seks høyre, 60. Hold høyre over lite grønn, 80. Hold høyre over krøn, 30. Fire venstre. Fire venstre etter 30. Seks høyre, dype 5 over lite grønn, minus. 80, langt krøn, 60. Tre venstre pluss. Tre venstre pluss. 60. Seks høyre, 30. Krøn, 100. Fem høyre, åpner, 80. Nyper 5, åpner og nyper 3 pluss, åpner og nyper 3 pluss ved Furu. 5 venstre pluss 30. 5 venstre 50. 6 høyre, 6 venstre over lite grønn, nyper 100. 6 venstre, nyper 4. Nyper 4 her borte, 150. 6 høyre 30, 6 venstre, 6 høyre over grønn. 6 venstre, 150. 6 venstre, 50, krøn, 50, 5 høyre pluss til 5 venstre, 30, og 6 høyre, nype 4 minus, nype 4, 6 høyre, nype 4 nå, 60, 4 høyre pluss 100, 4 venstre over krøn, åpner og nype 4, åpner og nype 4 nå, 6 høyre, varning, 5 høyre til 2 høyre, skummel, 30, 3 høyre, 3 venstre pluss, halvlang, 120, 4 høyre minus, 6 venstre, 3 høyre pluss, 30, 3 høyre pluss nå, 30, 4 venstre, 4 venstre minus over grønn, 30, 4 venstre igjen, 100, 4 venstre nå, 100, 6 høyre, 60, 4 venstre pluss, åpner og nyper 3 minus, gjentar, åpner og nyper 3 minus, 50, 5 venstre pluss, 5 høyre pluss, 30 til 2 høyre, 150, 4 venstre, 100, 4 høyre, 4 venstre over lite grønn, 6 høyre over krøn, lite grønn, 60, 6 venstre, 6 høyre til 4 venstre pluss, 60, krøn 30, 3 venstre pluss, 3 venstre pluss nå, 6 høyre, 4 venstre pluss, krøn 50, mål 5 høyre, 180,